Den dagen antibiotika ikke lenger virker, skal det så mye mindre til. Da vil de minste og svakeste av oss bli mer sårbare. Operasjoner som i dag er rutine, kan bli vanskelig å gjennomføre. Og for noen kan det bli farligere å komme til verden. Vanlige sykdommer kan igjen bli dødelige. Den dagen antibiotika ikke lenger virker, er ikke en dag vi ønsker å oppleve.